Lyd og lydeffekter er ofte også en viktig del av spill. Du kan lage dine egne lydeffekter og ta opp en mikrofon, og så bruke fantasien og høre på ly eller ta opp lyder da, som ligner på de spillelydene. Jeg har litt dårlig tid nå, så jeg skal bare vise at det går an å gå på YouTube og søke etter Flappy Bird lyder og ta dem opp. Og lydene som jeg tar opp her nå, de legger jeg i en ny figur. Jeg lagde en ny figur der, og så trykker jeg på den, og så kaller jeg det der for lyder. Lyder. Sånn. Og alle nye figurer har en lyd. En lyd som er felles for alle nye figurer. Så hvis du trykker på lyder her oppe, så ser du at det står plopp. Og så er det et vindu her, og hvis jeg trykker på play-knappen, så hører jeg plopp. Flappy Birden har også plopp-lyden, sant? Og søyla har også plopp-lyden. Til og med bakgrunnen har plopp-lyden. Men hvis du skal legge til lyder i Scratch, så kan du jo enten gå inn i biblioteket her og finne lyder. Og der er jo en god del lyder som kanskje kan. Noen er lang, noen er kort. Så det kan jo hende at noen av de lydene der passer for deg. Du kan jo også ha kategorier på siden. Der har du jo for eksempel bird. Der er vel gresshopp. Kykkeliky. Og her er Jan. Tro det eller ei, hvis du ikke har hørt det før. Her er jo en hund. Altså, du kan jo bruke de lydene som ligger inne her. Men vi skal ikke gjøre det her nå. Du kan også laste opp lyder, laste inn lyder i Scratch som du har på datamaskinen. Som du kanskje har tatt opp med et annet program eller lastet ned fra internett. Eller musikk, hvis du skal ha bakgrunnsmusikk som spiller hele tiden. Men det vi skal prøve her, det er å gå på YouTube, som jeg har liggende bak her. Og så skal vi søke etter effekter som kan passe til Flappy Bird-spillet. Og da søkte jeg etter det her. Flappy Bird Sound Effects. Og da får jeg jo opp, du ser jo Flappy-spillet her. Og da fant jeg ut at den her nummer 3, den inneholder lyder som man kan bruke med en gang. Hvis jeg spiller den, skal du høre. Den inneholder tre lyder som er i det vanlig Scratch, eller ikke Scratch, men Flappy-spill. Så jeg går inn her og så trykker jeg på opptak. Og da tar den opp stemmen min som du ser der, men du ser at nivået er så lavt, så jeg må ta nivået opp. Hallo! Sånn, der først blir nivået bra nok. Jeg stopper opptaket, så holder jeg litt fred, så skal jeg prøve å spille det av, så skal du se hvordan det høres ut. Eller høre hvordan det høres ut. Da tar den opp stemmen min som du ser der, men du ser at nivået er så lavt, så jeg må ta nivået opp. Hallo! Sånn, der først blir nivået bra nok. Så vi sletter bare den her.
Dessverre så la jeg den opp på plopplyden, men det gjør jo egentlig ingenting. Jeg tar vekk også plopplyden, og så trykker jeg på mikrofon. Hvis du er på Scratch Online, så må du kanskje gi tilgang til mikrofonen for å ta opp lyden. Men jeg skal ikke se på det her. Så jeg tar følsomheten opp så mye jeg kan, og så skal jeg ta opp den der flappy-lyden som var på videoen på YouTube nå. Jeg starter opptaket, så bytter jeg til nattleseren, og så spiller jeg den lyden av på nytt. Ja, der ødela jeg litt for meg selv, for jeg kan jo ikke snakke opp på opptaket, da kan jeg jo ikke bruke det i spillet. Så. Bytter ut bak til scratch, stopper opptaket. Ja, her er det jo mye prating opp på ting. Så jeg tror den ligger omtrent her. Så jeg må jo ta vekk det her greiene som jeg pratet, så jeg merker den delen av opptaket. Her på slutten prater jeg også. Bytter ut bak til scratch, stopp. Det må bort. Alt det her. Merke den delen av opptaket. Rediger. Klipp ut. Da forsvinner den delen av opptaket. Her hører du en av lydene. Veldig lavt, men det går an å endre volumet på den. Så her drev jeg å prate, som du ser. Her kom den første av de tre lydene. Jeg har jo hørt de lydene før, så... Jeg har prøvekjørt her litt først. Så nå tar jeg derifra. Og så merker jeg helt frem til starten av opptaket. Rediger, klipp ut. Og hvis jeg spiller nå, så... Ser du at jeg fikk med litt av stemmen min på også her, så det tar jeg vekk. Rediger, klipp ut. Nå da. Det er lydene nede, men de er veldig lav. Så jeg merker hele greia, og så tar jeg effekter høyere. Da ser du at bølgene blir større. Du hører hvordan det høres ut nå. Ja. Det er enda litt lavt, så jeg kan ta effekter. Ja, det virker ikke når jeg ikke merker. Det ble kanskje for mye lyd. Det her... For det er noe støy der, tror jeg. Hvis jeg... Ja. Det er noe så nøye. Jeg skal dele det her opp i tre deler, fordi... Du har først en sånn... Hvis jeg merker her, skal du... Det er liksom flakselyden. Jeg kopierer den, og så lager jeg nytt opptak, og så limer jeg det inn. Støyen er her. Den trenger vi ikke. Rediger, klipp ut. Og så er det støy på slutten. Rediger, klipp ut. Hør nå. Den er fin. Så går jeg tilbake dit, og så skal jeg ha den der plingelyden. Den er der, til dit cirka. Rediger, kopier. Ny lyd. Rediger, lim inn. Spill den da. Og her er det også litt støy på begynnelsen. Og så... Og vi er cirka der, tror jeg det var. Sånn. Enda litt støy her. Og det ble for mye. Angre det. Der, jeg tror jeg.
den kommer ikke helt ut der, så jeg tror den slutter kanskje her. Det er litt støy, det har med det å gjøre at jeg sitter med en datamaskin med ganske høy vifte her. Jeg liker ikke den her, vi skal prøve å tone den ut her. Effekt, uttoning. Nå ser du at den blir spissere den der. Ja, jeg kan godta den. Og så går vi tilbake hit, og så skal vi ha den her lyden som på slutten. Rediger, kopier. Nytt opptak. Rediger, lim inn. Den tror jeg er fin. Så kan vi jo gi dem navn som man kan forstå. Det der tror jeg vi skal kalle for flaks. Det skriver bare inn her. Og så kaller vi den for pling. Plinglyden ble ikke helt bra. Den stoppet litt for fort. Men, og den der kan vi kalle for smukk. Smukk. Ok. Og da har vi de tre lydene der, og da kan man ta de lydene og så ta dem direkte over til de andre figurene. Vi hadde jo en figur som telte poeng her. Den her. Poengteller. Og der er det fortsatt bare den her plopplyden. Går tilbake til lyder, og så tar jeg plinglyden, og så tar den inn i der. Ser du at den her plinglyden er kommet dit? Og de to andre lydene. Flakse. Og smukk, de skal flyttes inn i fuglen, inn i flappen. Og da kan vi bruke dem inn i skripten når vi skal legge til lydeffekter mens man spiller. Først kan vi se på poengtelleren. Vi skal gå på skripten på den. Så det er sånn at hver gang det står endre poeng her, så skal det legges inn en lyd. Pling. Den lå der fra før. Jeg har gjort det her en gang tidligere. Altså, lyden pling skal spilles av hver gang man får poeng. Hvis vi starter spillet, så kan vi se. Prøv å få et poeng. Den var ikke veldig god den lyden, men du får sikkert opptaket ditt til å virke bedre enn det jeg fikk til. Så går vi til flapp igjen. Så setter vi dem inn på rett plass. Lyden smukk, den skal foran melding slutt der. Og den skal spilles til den er ferdig, så da gjorde jeg en tabbe. Spill lyden smukk til den er ferdig. Og før du sender melding slutt. Lyden smukt inn er ferdig, før melding slutt, og lyden flaks etter den har gått til neste drakt. Flakse. La oss prøve nå. Det var jo greit, men flakselyden ble jo alt for høy da, så det går an å stille volumet på lyden nå, sant? Og det har du også inni her. Sett volum til, og det setter vi foran spilllyden flakse der.
Da kan vi sette volumet til, la oss si, 30% på den. Og så tar vi likedan og setter volumet til 100% foran den her. Og foran, nei, ikke med. Sett volum til. Ja, det bommer. Sånn, vi ser nå da. Kanskje vært fint å ha en eksplosjon eller noe sånt, at han spratt rundt da han døde, men det tror jeg ligger litt utenfor det her. Så sånn kan du ta opp lyder med scratch og legge dem inn i spillet ditt på rett plass, under lydeffekten. Det går også an å legge inn musikk som spiller hele tiden mens man spiller. Men det skal jeg ikke gjøre.